Velkommen. Vi skal i denne filmen se på toppunkt, bunnpunkt og vendepunkt for en periodisk funksjon. Vi har plottet en funksjon her. Det er en sinusfunksjon, fx lik sinus x. Og de punktene vi skal se på, de vil det være mange av siden funksjonen er periodisk. Derfor setter vi at x er i et intervall, nemlig fra 0 til 2 pi radianer opp til, fra og med 0 og opp til 2 pi. Og det betyr at vi avgrenser funksjonen til disse to her. Da har vi 2 pi der, opp til og med her sånn. Topp og bunnpunkt, det kjenner vi jo fra før. De kan vi finne ved å se på når den deriverte av funksjonen er lik 0. Og gjør vi det, så ser vi at vi finner disse punktene som er på toppen og på bunnen. Kalles også for ekstremalpunkter. Kan også være funksjoner hvor man har at de flater ut og så går ned igjen. Da vil man faktisk få null i stigningstall der, men det må man da sjekke for spesielt. Men sånn, vanligvis så finner man topp- og bunnpunkter ved å se på den deriverte av funksjonen. Videre så kan vi jo se på denne funksjonen her at den faller jo brattere og brattere og brattere, så har den på en måte et sted her, her sånn, der sånn cirka, hvor stigningstallet er størst, og så begynner den å flate ut. Det punktet der den går, endrer seg da, fra å falle brattere og brattere og brattere, til å begynne å slakke ut igjen, det kaller vi for vendepunktet. Og vendepunktet, det finner vi ved å se på den dobbeltderiverte av funksjonen. Så der den dobbeltderiverte er lik 0, der har vi altså vendepunktet.